På kammerset i annen etasje bodde Andrea med pikenavn Ødegård. Opp den kranglete trappa og opp under kvisten solgte hun toøres karameller og sjuøres kaker, pottøl og sjokolade. Livet farer ikke alltid så greit med folk. Andrea, født på Ødegården, var 17 år da hun fødte Karen Laurine i skam. Barnefaren var fra Kongsberg. Senere får Andrea tre ekte barn med Jakob, før hun blir enke og flytter inn på Øvre Verket. Sønnen Carl Gustav jobbet da ved Saga på verket, og sammen med søsteren Anna, som var sypike, og moren Andrea, holdt de tre til her i huset som nå har fått navn etter Andrea. Toøres karameller gir kanskje ikke særlig god avkastning, men av og til monner også slike småpenger for den som lite har. Andreas historie slutter i et kammers på Kringleføtt i 1914, der enka har innlosjert seg hos datteren Anna Josefine og mannen hennes, kjøpmann Bjelland. Kirkeboken skriver de siste ordene over et ubemerket liv. Døde 27.3, begravet 2.4, forlatt kone Andrea Andersen, født 1857, fødested Fen, oppholdssted Kringleføtt. Andreas uekte barn Karen Laurine forteller denne historien ikke noe om.